Der ser det ut som opptaket er på. Og da får vi fortsette i tredje timen, selv om altså andre timen ikke kom med på opptaket. Og det vi skal gjøre nå, det er å bygge videre på det eksempelet i sted, der vi hadde altså eksempel med både omlasting og muligheten for direkte leveranser. Slik at det var greina fra både produsentene og lagrene til alle kundene. Det vi nå skal gjøre, det er å putte på flere vareslag. Så nettverket vårt er i prinsippet veldig likt det vi hadde. Vi har to fabrikker, så har vi forenklet litt og tatt bort det ene lagret, så det er bare to lager. Og så har vi fire kunder. Så i prinsippet så er det veldig likt det vi hadde i sted. Det nye her nå, det er at vi har puttet på flere vareslag. Så nå kan vi forestille oss at de greinene som er listet opp der nå, gjelder for vare nummer 1. Men det er tre ulike varer her nå. Og da skal vi forestille oss at vi på en måte har et lag T med greiner for vare 2, og et lag T med varegreiner for vare 3. Så vi kan forestille oss at vi har en dimensjon bak her nå. Hvis vi skulle tegne opp tre strek for hver, altså ett strek for hver vare, så måtte vi jo ha tre strek for hver grein her, og da hadde dette blitt helt uoversiktlig, selvsagt. Vi skulle hatt dette her fra fabrikk 1 til lager 1 av vare 1, og så må vi ha en lignende for vare 2 og for vare 3. Så den greina her nå er, kan du si, en illustrasjon på nodene, men så har vi da et tilsvarende grein bakom for vare 2 og for vare 3. Så det hadde blitt alt for uoversiktlig hvis vi skulle ha tegnet inn alle greinene for alle varene her. Så vi får forestille oss at dette nå er i tre lag. Dette øverste laget er vare 1, så har vi en akkurat like an for vare 2 under her, og så har vi for vare 3. Når det gjelder dataen våre, så har vi forenklet litt på den måten at vi nå antar at kostnaden er den samme om det er vare 1, 2 eller 3. Slik at når vi sender en vare fra node 1 til node 3, altså til lager 1 da, så er kostnaden 50. Og det gjelder det samme om det er vare 1, eller vare 2, eller vare 3. Men hvis vi hadde skulle skrive opp det her, så hadde vi nå, hvis vi skulle skrive opp målfunksjonen, og vi skulle minimere kostnaden, så ville kostnaden vært like altså 50 x 1,3, det er sånn som vi hadde i sted. Men nå må vi angi at det er vare 1. Så vi putter på en ny indeks her for vare 1. Men så er kostnaden den samme også for vare 2, så blir det 50 x 1,3 for vare 2. x 1,3 2, det er da mengden som sendes av vare 2. Men kostnaden er den samme for vare 2 også for vare 3. 50 x 1,3 3. Så dette her er da greina fra node 1 til 3, men for vare 1, 2 og 3. Og så har vi for, neste grein, x1,4 av vare 1, og kostnaden er også 70 for vare 2. Sånn som det der. Og så var det 140 når vi sender direkte til kunden, altså x1,5 av vare 1, og det samme prisen for vare 2, 140 der også, x1,5 2, og 140 x 1,5 3. Og grunnen til at jeg ikke har skrevet opp den kostnadsfunksjonen her i kompendiumet, det er at hvis vi skulle skrive opp dette fullt ut, så får vi totalt 60 ledd. Vi har altså totalt 60 variabler her nå. Og dermed så ender vi altså opp med totalt 60 ledd i den summen her. Og det har jeg rett og slett ikke tatt med tid til å skrive i kompendiumet. Så det er da forklaringen til at det ikke står sånne
tall I kompendiet. Så har vi fått oppgitt behovene for vare 1, 2 og 3 hos kundene. Kunde 1 trenger 400 av vare 1, 700 av vare 2 og 600 av vare 3. Det samme gjelder for så, tre andre kunder. Mens kapasiteten for produsent 1 1200 av vare 1, 1500 av vare 2 og 1600 av vare 3. Så har vi da tilsvarende for produsent 2. Og når det gjelder lagrene, så det slik at lagrene I utgangspunktet ikke gjør forskjell på vare 1, 2 og 3. Den har en felles kapasitet, for å si sånn. Den lagrer ikke vare 1 på ett sted, vare 2 på et annet sted, og så vare 3 på ett sted. Den kan lagre varene akkurat hvor den vil hen. Og lager 1 har da 3000 kubikkmeter plass, mens lager 4 har 4500 kubikkmeter plass. Og da det slik at vare 1 fyller 1 kubikkmeter, vare 2 fyller 2 kubikkmeter, mens vare 3 fyller 1,5 kubikkmeter. Da vet vi volymen på varene her, så vet vi hvor mye volym det plass til på lagrene. Så det dataen våre her. Og problemet nå det å da finne disse her X, F, T, og så bruke fotskrift M nå da, for varene. Og vi skal finne disse mengdene her, så vi får 60 sånne variabler nå, som vi skal finne. I sted så tok vi og kopierte den datatabellen vår, og så kopierte vi den. Vi tok altså en kopi av den her inn I regnearket vårt, og så limte den inn. Og så lager vi en ny kopi av den som vi hadde limt inn, og så sletter vi kostnadene og erstatter dem med mengder. Så bygde vi modellen rundt det. Og det var veldig enkelt. Men nå har vi en forenkling her som gjør at vi ikke kan gjøre det så enkelt I dette tilfellet her. For her har vi altså en kostnad for alle tre varene. Så dette her egentlig tre ulike variabler her nå, fra node 1 til 3. Gjelder både vare 1, 2 og 3, som har den kostnaden på 50. Slik at vi trenger tre celler for å angi den der. Så derfor så kan vi ikke bare kopiere den tabellen sånn som det der. Så det da et poeng her. Når det gjelder symbolene, så har vi puttet på et ny parameter V for antall varer. Og store V, mengden av varer, som da får en ny indeks, begynner på 1 og slutter på lille V da. Og greina nå da fra produsentene til lagrene av alle varene. Så da får vi altså, I og med at det tre ulike varer, så får vi da tre nivåer av sånne greina der. Fra produsent til kundene, det da direkte leveransene. Og tre nivåer der også, og fra lagrene til kundene av disse tre ulike varene. Og kapasitetene nå da spesifisert for de ulike vareslagene, slik at vi nå har en kapasitet for vare 1, en for vare 2 og en for vare 3. Mens lagrene derimot, der kapasiteten I kubikkmeter, så den gjør ikke forskjell på varene. Så har vi et nytt parameter E, EM, som da angir volumet for vare M. Og behovet må nå spesifiseres for hvilken vare det, slik at vi må putte på en ny fotskrift M for å angi hvilken vare det. CFT, I og med at de, I det eksempelet her de samme uansett hva som varer det, så har vi har sløyfet fotskriften for varen her, da, men vi kan jo I det generelle tilfellet så kan vi godt putte på en tredje fotskrift M her for å angi at kostnaden kan være ulik for de ulike varene. Så vi kunne altså hatt ulike kostnader bortover her. Så det da utgangspunktet vårt. Symboler. Målfunksjonen her, da det altså den her vi egentlig nå skal skrive ut. Og den skal vi da skrive på den måten her. Vi skal 4,1, da skal vi minimere F, som da består av flere ledd. Først så skal vi summere fra alle produsentene, altså fra H, element I P. Så skal vi summere til
alle lagrene fra produsent til lagrene av alle varene. Og da er det M element i V. Og da skal vi altså ta kostnaden. CHIM blir det her. Gange med XHIM. Det er da fra produsentene til lagrene. Så plusser vi på fra produsentene til kundene. J-element i K. For alle varene. M-element i V. C-H-I-H-J-M-X-H-J-M. Det blir da alle greinene som gjelder direkte leveransene. Men nå må vi også gjøre det for de ulike vareslagene. Og så fra lagrene til kundene. I-element i L til J-element i K for alle varene M-element i V. C, I, J, M gange X, I, J, M. Så det er da, og dette her er da, kan du si, starten på den her. Dette første her er da starten på den, at vi tar fra produsentene H til alle I av alle varene M, som var 1, 2 og 3. Men som sagt, når vi skal ta med alle disse leddene her, så ender vi faktisk opp i 60 sånne ledd. Så den målfunksjonen her blir veldig stor. Men når vi skal komme til regnearket, så vil vi se at dette her er ikke så ille likevel. Så kommer da restriksjonene våre, som ligner veldig på det vi har hatt. Det er bare at vi får en ny indeks for varene. Og den første restriksjonen her, da skal vi altså sørge for at vi ikke overskrider produksjonskapasiteten vår. Og da summerer vi når det gjelder 4, 2 her. Så skal altså summen, produksjonskapasiteten, da må vi summere alt som går ut til lagrene av X, H-I-M, altså fra en produsent H da, til alle lager I, av en vare M. Og dette er da det som går til lagrene. Så må vi summere når J er element i K, altså til alle kundene, av X, J i M. Så her summerer vi alt som går fra en produsent, av en vare til alle lager. Her summerer vi det som går fra det var feil for eksempel. Her skal det stå X, H, J, M skal selvsagt stå H, J, M. Fra samme produsent til alle kundene av samme varen M. Og det må da være mindre eller lik kapasiteten som den produsenten H har av varen M. Det må gjelde for alle H element i P, altså for alle produsenter og for alle varene M element i V da. Så det er da den restriksjonen der. Vi sier at det som går ut fra en produsent H til alle lagrene av en gitt vare, pluss fra samme produsenten til alle kundene av samme varen, det må være mindre lik kapasiteten
hos den producenten av den för den varan där då. Och det ser egentligen sån ut. Från producent 1 till lager 1, alltså node 3 av vare 1 till lager 2 till lager 3 till kunde 1 2 3. Nej, det var bara två lager. Vi har lager 3, node 3 och 4 är lager 1 och 2 och så är kunde 1 2 3 och 4. På den modellen har vi bara två lager. Så detta här är då först till lagren som är node 3 och 4 och så till kunden som är node 5 6 7 och 8. Och den första gäller för vare 1. Men det nya nu är att vi också måste ta för vare 2 och vare 3, akkurat samma. Då blir det indexen hänsynsvis 2 och 3 till slut. Så må vi göra det akkurat det samma för fabrik 2. Då det som går ut från fabrik 2 till node 3 och 4. Det är alltså lagren våres plus node 5 6 7 och 8 som är där kunden. Och det första gällde vare 1. Så vare 2 och vare 3 när jag aktiv på samma måte. Och det är det då det som står här. Och då ser vi alltså att vi får istället för sånt som vi hade i sted, två restriktioner, får vi nu sex restriktioner, får vi ha tre olika varuslag. Nästa restriktion ska nog sörja för att det som vi sändes ut till lagren inte överskrid lagerkapaciteten. Och det är gjort på följande måte. Vare 1 har en volym på 1 kubikmeter. Så det som kommer från producent 1 till node 3, alltså lager 1 av vare 1 plus det som kommer från producent 2 till lager 1 eller node 3 av vare 1. Bägge de två har då ett volym på 1 kubikmeter så gånger med mängden. Vare 2 har en volym på 2 kubikmeter. Och så gånger vi med x 1 3 som är då mängden från producent 1 till node 3 som är lager 1 av vare 2. Och från nästa producent x 2 3 2. Det där blir också 2 kubikmeter av vare 2 där. Mens vare 3 hade 1,5 kubikmeter i volym. Då blir 1,5 gånger med x 1 3 3. Det är då från producent 1 till lager 1 som är node 3 av vare 3 som alltså har ett volym på 1,5 kubikmeter. Och så gör vi det samma för producent 2. X2 kommer från node 2 som är producent 2 då till node 3 som är lager 1 av vare 3 som alltså har en volym på 1,5 kubikmeter. Så det som står här blir nå volymet av alla varan som kommer in. Först vare 1 från producent 1 och 2. Så av vare 2 från producent 1 och 2 och så av vare 3 från producent 1 och 2. Och det må vara mindre än lik 3000. Då får vi nøyaktig det samma för lager 2 som då är node 4 i det tillfället här. Och detta kan vi då 4 3 kan vi då skriva sån. Då ska vi alltså inte ha överfyllt lager och då summerar vi från alla producenterna och alla varan. Då har vi volymen av en vara och gånger med mängden av varan från producent H till lager I av alltså vara M. Och det må vara mindre eller lik total volymkapacitet hos lager I. Så först så startar vi på lager 1 som är node 3 från producent 1 och så var det 1 2 och 3 gånger då med volymen av var det 1 2 och 3 av dessa mängder.
Da har vi fått den. Og så gjør vi akkurat det samme for lager 2. Så dette her må gjelde altså for alle i element i L. Og så kommer da den betingelsen som sier at det som leveres fra produsentene og lagrene til en kunde må dekke kundebehovet. Og da må vi ta her først vare 1 fra produsent node 1 altså til første kunden som er node 5 av vare 1 pluss produsent 2 til node 5 av vare 1 så fra lager node 3 til node 5 av 1 så fra andre lager som er node 4 til node 5 som er da kunde 1 av vare 1. Så dette blir alt av vare 1 som kommer inn til node 5, som altså er kunde 1. Og den må dekke behovet for vare 1. Så får vi tilsvarende for vare 2 og 3, men fortsatt er det da kunde 5 det gjelder. Og så må vi gjøre det samme for kunde 6, 7 og 8. Så da får vi i alt 4 ganger 3, altså 12 sånne restriksjoner som det er. Og det blir da 4-4 her. Og da får vi altså at det som kommer nå fra produsentene og lagrene, av vare til en kunde J av vare M. Det må dekke behovet hos kunde J av vare M. Og det må da gjelde for alle kundene og alle varene. Då ender vi altså opp i 12 sånne restriksjoner som det er. Så vi ser at det å øke her med 3 vareslag ganger hele alle problemstillingene våre her med 3 faktisk. Og så til slutt da disse materialbalansene våre. Som da, og da må vi lage en materialbalanse for hver vare. Det som kommer fra produsent 1 og 2 til node 3, altså første lagret, det må være like mye som det som går ut fra det første lagret, altså node 3 til node 5, 6, 7 og 8. Men først så må vi ta det for vare 1, så for vare 2 og så for vare 3. Og det gjelder lager 1. Så får vi akkurat det tilsvarende for lager 2, som da er node 4. Så da bytter vi ut 3-tallet her oppe i andre indeks med 4-tallet i andre indeks. Og det blir da på generell form da 4-5. Det var materialbalansen vår, da må vi altså sørge for at det som kommer inn fra alle produsenter XH til et lager I av vare M, det må være større eller lik det som går ut til alle kundene, J element i K av X I J M. Det er altså samme lager vi ser på, det som kommer inn til lager I fra alle produsentene og det som går ut fra lager I til alle kundene. Men det er da for en gitt vare. For alle I element I L og M element I V. Der, sånn.
det blir då dessa sex restriktioner där. Och dessa här handskrivna plantrarna här nå som ni har fått kopia av, de blir då lagt ut sån PDF-filer också som ni kommer att sända e-postar med länkar till så ni får. Jag har tillgång till så där. Men det som vi nu har skrivit här för hon, det är också sånt som docker bör öva er på och skriva förrättlat för att träna er på matematik. Men jag lovar er, detta här blir då det värsta vi är ute för. Alltså tre indexer, det blir inte många exempel med det. Som regel så grejer vi oss med problem med bara två indexer. Och det vi ska göra nu det är att laga ett regnark av det här. Det var lite synd att vi inte fick med förra timmen där vi såg hur vi kunde modifiera med att lägga på nya grejer. Men det vi ska göra nu det är att modifiera med att putta på nya produkt. Och en måte när vi ska nå ta utgångspunkt i ett existerande regnark och laga en kopi. Det kan rätt lätt vara så att vi tar arket vårt, tar musepekaren ner i arkfanen och drar det bort över här sån. Håll ner i kontrolltasten för att få en kopi av arket. Och det vi då får, det är inte bara en kopi av det som står skrivet på arket här. Vi får också en kopi av solvermodellen. För solvermodellen är lagrad på arket vårt, skjult för oss riktigt nog. Men det vi har satt upp i solver på ett ark, det vill då följa med när vi kopierar arket. Hvis vi bara hade kopierat cellen här nu och limt in det på ett nytt ark så hade vi inte fått med solveruppsättet vårt. Så men akkurat i detta tillfälle här så var inte det ett stort poäng för att det visade sig att det vi trodde var att nästan samma exempel, det är faktiskt helt olikt. För att alla kostnader är ändra och alla kapaciteter och efterfrågan är ändra. Så att vi kan faktiskt inte bruka något som helst av det som vi har uppgivit här nu. Så vi ska rätt och slett bara ta bort alla så här tallen här för de gäller inte längre. Ja. Som gällt här då. Men vi ska putta på alla grejerna och fabrik 1 Node 1 alltså levererar då till så två lagran som var lager 3 och 4 och 5 så var det fyra kunder. Så 3 4 5 6 7 och 8 blir det här då. Sån. Och det var kopiera den kontroll C och lim in för att vi får dem akkurat de samma grejerna från lager 2. Då blir det nästa här då lager 2. Och eller från fabrik 2. Och så var det lager 1 som då blir node 3. Den levererar så sagt till så fyra kunderna. Som är alltså 5 6 7 8. Tar kontroll C och lim in där. Det gäller för lager 3 och det gäller för lager 4 för vi hade bara två lager i detta tillfälle här. Sån och så har vi lager node 4 som då är lager 2. Men vi hade inte lager 3 här så den måste vi slette. Så. Och detta här betyder att node kunde 1 blir inte node 6 men blir node 5 och så vidare. Håll ner i kontrolltasten så numrerar jag sen. Sån. Då har vi fått i vart fall grejerna våres. Och så måste vi prova få med kostnaden. Detta står ju då i prova skriva det här riktigt. Det är en måste checka på sidan 44 i kompendiumet för det nu ska vi ha med först kostnaden från producenten som är tabell 4.2. Där var kostnaden 50 och 70. Och så är det direkta leveransen från fabrik 1 till kunden som var 140. 180, 150 och 190. Och så var det direkt leveransen från fabrik 2 till lager 1. Det var 60 och 40 väl. Och så är det från fabrik 2 till kunden som var 150, 160, 200 och 140. Och så är det då från lagren till kunden. Lager 1 var det 100, 120,
90 och 110 och så var det 80, 110, 130 och 70. Nej, då blev det fel här. Det här skulle vara 80, 110 och 130 och 70. Så. Och det betyder att dessa linjer här nere nu kan vi ta bort. Då väljer hela linjen här sån och så högerklickar och tar delete för exempel. Och som vi visste i sted, hvis vi skulle putte på nya grejer så kunde vi för exempel, hvis vi skulle putte på flera grejer från fabrik 2 så kunde vi då markera linjen under fabrik 2 där och så högerklicka och välja insert för exempel. Sån som det där. Det var det vi gjorde i förra exempel, men det trenger vi inte nu. Det speciella här är att vi har tre varuslag. Så nu ska vi putta på tre nya kolonner för kostnader. Detta blir då kostnad för varje en. Kost en för att säga sån. Och så har vi då ska vi putta på kostnad för varje två och tre. Så vi väljer den kolonnen här och tar insert. Då får vi en ny kolonn emellan. Så är det Ctrl Y för att gjenta sista kommandon för vi ska ha två kostnader eller tre kostnader totalt. Kostnad 1, 2 och 3. Det speciella här är att kostnaden var de samma. Så därför så kopierar jag bara dessa här talen över till kostnaden. Men det betyder också att vi trenger tre mängder kolonner. Så då trenger vi mängde 1 och mängde 2 och 3. Då satte jag markören på kolonnen borta till höger för här. Högerklicka och trycka insert för en ny kolonne och ta Ctrl Y för att få ända en ny kolonne, sånt som det här. Så då ska detta här vara mängden våres. Och då ser dere att vi får då 50 gånger x 131 plus 50 gånger x 132 plus 50 gånger x 133. Så det här blir då de nya variablerna våra för att säga så. Det är lite knappt så breddarna sån. Då må vi korrigera totalkostnaden här. Ser du den funktionen där nu, den visar nog bara kostnaden för varje en och mängde en. Men visst det nu drar i ändan här sån så utvidar i kostnaden till gälla alla tre och mängden till gälla alla tre. Så då har vi fått korrigerat den tabellen. Ska vi putta på den formateringen här också så har vi gjort det. Nu måste vi ta iväg den här lite grann. Och så må vi korrigera tabellen här ute för nu må vi beräkna tre såna varuslag så sum ut här nu må vi ha för tre varuslag. Då tar vi ut 1, 2 och 3. Och då markerar jag rätt lätt bara, eller väljer kolonna till höger för här. Tar insert för att få en ny kolonne och Ctrl Y för att få ända. Och då ska vi då beräkna det som går ut av vare 1 och 2 och 3. Och så må vi ha kapaciteten, kapaciteten av vare 1, 2 och 3. Och så för lagran blir det så sagt in av vare 1, 2 och 3. Men när det gäller kapaciteten på lagran här så är de nu inte per vare, men det är en total volymkapacitet. Så nu markerar jag dessa cellerna där och så högerklickar och så säger insert och shift cells right. Det gör att de nu får en plats flytta det här till höger och så ska jag ta in beräkna volymen här. Volym av det som kommer in. Och det må då sammanlignas med kapaciteten. Och när det gäller kunden så må jag också ha tre sådana olika summa in för jag må en för kvart varuslag. Och då har jag självklart också tre olika behov, tre olika varuslag. Behov 1, 2 och 3. Vi se. Och börjar det här att bli lite kan ni förminska den här lite grann till. Fortsatt läsbart det där.
sånn. Hvis du starter med å skrive opp kapasitetene for fabrikkene, så hadde fabrikk 1 den hadde en kapasitet på 1200. For vare 1, 1500 for vare 2 og 1600 for vare 3. Mens fabrikk 2 hadde en kapasitet på 1400, 1300 og 1000. Så. Kapasiteten gjaldt lagret. Lager 1 hadde en kapasitet på 3000 kubikkmeter, mens lager 2 hadde 4500 kubikkmeter. Sånn. Kundebehovene. Kunde 1 trengte 400 av vare 1, 700 av vare 2 og 600 av vare 3. Og så har vi tilsvarende for vare 2, 550, 650 og 450. Og kunde 3, der var det behov på 800, 500 og 700. Og kunde 4, det var 400, 600 og 700. Så. Det var de nye behovene der. Ja, og når det ut fra lagrene, så trenger vi også tre summer ut der. Ut, 1, 2 og 3. Sånn trenger vi. Og vi må også huske på at lagvarene her hadde ulikt volum. Volum per stykk, for eksempel. Det var da vare 1 hadde et volum på 1 kubikkmeter, vare 2, 2 og vare 3, 1,5. Ja, dette skal vi da bruke vanlig tekst på, tenker jeg. Så dette her har vi da volumen inn. Da tror jeg vi har fått med oss det som gjelder av data. Nå er det formler som skal beregnes. Og den formelen her beregner altså alt som kommer inn fra node 1 av mengden. Men nå ser dere at i mengden her har de låst både linje 3-22 og kolonne H. Men jeg har nå lyst til å kopiere dette for vare 1, 2 og 3, slik at hvis de kopierer formelen bortover, så bør de ikke låse til kolonne H, for det vil jo da hele tiden være låst til mengde 1. Så vi skal fjerne den låsingen til kolonna her nå i mengden, og gjøre den absolutt, slik at de bare låser linjen. Trykker på F4. Nå ble det motsatt. Der er alt låst. Trykker på F4 en gang, så fjerner jeg låsingen av kolonne H. Ser at nå er det bare låst dollartegnet foran linje 3 og linje 22. Mens det er ingen dollartegn for kolonne H. Det betyr at da er det en relativ referanse. Så hvis de nå kopierer den formelen bortover her sånn, så vil de for eksempel den siste der summere mengden av vare 3. Det er mengde 3 som nå. Fortsatt så er det altså alt som går fra node 1. Hver gang det står et ettal her, så summeres mengden, men nå er det mengden av vare 3 som vi har fått det. Så det er da den justeringen som vi må foreta der. Og da kan vi selvsagt kopiere dette her ned til lager 2 også. Så da vil dette her for eksempel sjekke nå hver gang det er ut fra node 2, så vil nå mengden i dette tilfellet vare 2 summeres. Så da har vi fått gjort unna restriksjonene der. Når det gjelder inn til lagrene, så må vi gjøre akkurat det samme her. Vi må fjerne den absolutte referansen til kolonne H, trykke på F4. Da ser vi at dollartegnet for kolonne H forsvant. Nå er det bare låst linje 3-22. Da kan vi kopiere den bortover der sånn, og ned. Da kan vi for eksempel sjekke den her og ser at i dette tilfellet så vil det hver gang det kommer inn til node 4, der, ja det er bare de to, og så kommer det inn til lager 2 da. Av vare 1 så blir det summert det som er av vare 1. Så bør vi da sjekke for sikre skyld at det skjer for eksempel det samme også for vare 2. Eller vare 3. Da ser vi. Det der funket. Sånn. Og her ute hadde vi da
ut beregnet av det som gikk ut. Og igjen så må vi gjøre det samme trikset her, at vi må fjerne låsingen. Eller så bare kopierer vi den formen sånn til alle varene, og så gjør vi, kopierer vi ned til lager 2 også. Og dette her er da restriksjoner som vi da har angitt med grønt for å putte på igjen understrekningen der sånn. Og så gjør vi det samme trikset for kundene. Det som kommer inn til kunden. Mengdereferansen her må nå gjøres relativ når det gjelder kolonnene, slik at vi kan kopiere bort det mengde 2 og 3 også. Trykker på F4 for å fjerne den låsingen. Og en rask måte er å trykke på Ctrl-C for å kopiere den der. Og så velger jeg alle cellene og tar Ctrl-V for limt inn den formen for alle mengder. Sjekker vi da for eksempel node 7. Vi summerer hver gang det står tallet 7 her, så summeres det nå mengden av vare 3. Og da får vi altså beregnet alt som kommer inn til node 7, eller kunde 3 da, av vare 3 blir i den cella der. Og da er det bare en ting igjen som gjenstår, og det er å beregne volumet her. Og det volumet er jo da lik mengden av vare 1, 2 og 3 ganger med volumet av vare 1, 2 og 3. Så her kan du bruke en sumproduktfunksjon. Lik sumprodukt. Og da tar jeg altså volumet per stikk, så trykker jeg på F4 for å låse den referansen. For at jeg har tenkt å kopiere den ned til lager 2 etterpå. Så multipliserer jeg med mengden for lager 1 av vare 1, 2 og 3. Så det som står her nå, det er at de skal ta volum gange mengde, og så summere disse produktene der. Og i og med at de nå har låst denne referansen her, når de da etterpå kopierer formelen ned til lager 2, så vil det si ikke har låst, nemlig den referansen der, den vil da flytte seg ned, mens den referansen her som er låst, den vil forbli der. Sånn. Og kopiere den ned dit. Skal vi sjekke for sikkerhets skyld? Ja. Da har vi for lager 2 fått volumen per stikk ganger med mengden inn. Og da er vi klar til å legge inn i solver. Og da er det at vi begynner å bli litt lite plass her. Skal vi se. Først må vi gå ut av den formen her. I Solver Platform må vi legge inn igjen, krysse på modeller for å få inn den, og da ser vi at det har forsvant mye av det vi egentlig er på jakt etter her. Men, nå, i og med at vi kopierte arket nå, så fikk vi med oss Solver-modellen. Problemet er at nå har vi gjort så store endringer her at det er sannsynligvis bare bortkastet å bruke den her. Og da skulle det under Tools her være en Reset All. Så hvis du trykker på den, så vil jeg altså fjerne alt som er i solvermodellen min. Da var den borte. Da starter vi fra scratch her. Målfunksjonen er altså den cella der, totalkostnaden. Det er målfunksjonen vår. Det kan vi gå rett opp her og si at den skal minimeres, for eksempel. Så putter vi på alle variablene. Markerer altså alle cellene som skal være variablene våre. Går hit bort. Klikker på variables og grønne plusstegnet. Da har vi fått, i dette her angir noe totalt 60 variabler. Dette her blir 60 celler totalt sett. Så er det restriksjonene våre. Om det er her borte i nodene. Og første restriksjon er jo da at det som går ut av vare 1, 2 og 3 hos produsentene, må være mindre lik kapasitetene. Så da går jeg på Constraints her, trykker på pluss. Og da har vi altså at det som går ut fra produsentene må være mindre eller lik den kapasiteten produsentene har. Trykker på Add for jeg skal legge til flere. Det neste er at volumet av det som kommer inn på lager må være mindre lik den kapasiteten lagret har. Vi kan ikke fylle opp lagrene med mer enn det er plass til, fysisk sett.
Og så materialbalansene våre, det som kommer inn på lager av vare 1, 2 og 3, må være større eller lik det som går ut av lagret av vare 1, 2 og 3. Og det må gjelde for begge lagrene. Og legg merke til at dette her nå angir totalt 2 ganger 3, altså 6 restriksjoner blir dette totalt sett. Det var faktisk disse restriksjonene her. Det vi nå nettopp anga var disse 6 restriksjonene her. Så, og så kommer da kundene våre. Det som kommer inn til kundene skal være større eller lik behovet. Sånn der. Og så går vi under engine og krysser av for assume non-negativ, for å ha med ikke-negativitet-betingelsene. Og da tror vi er klare til å løse det her. Trykker på solve. 951.625. Ja, det stemmer faktisk. Da har vi fått løsningen vår. Nå kan vi ta bort den der for å få se hele regnearket. Men sånn ser altså løsningen vår ut nå. Her får vi noen rare symbol. Hvis vi nå, og det skyldes, her står det 1,8 e minus 15. E minus 15 er det samme som 10 opphøyd i minus 15. Altså, vi må flytte decimalen her 15 plasser bortover. Så dette er 0,00000. Dette her er i praksis en null da. Samme her også. Så dette her er i praksis egentlig to nuller. Og da har vi altså svaret vårt. Legg merke til at vi har desimalverdi her for vare 2. Så vi antar nå egentlig at det er mulig å sende halve enheter, for eksempel. At det er meningsfylt. Hvis det ikke, så måtte vi lagt på betingelser om heltall, men det skal vi ta en senere gang. Men da har vi faktisk også kommet gjennom eksempel 4. Og jeg lover dere, det skal ikke bli så mange eksempler med 3 indekser. Som regel så skal vi greie oss med 2. Men vi kommer til å bruke dette eksempelet her også neste uke ved å se på diverse variasjoner. Så selv om dette her nå ser ekstra ille ut med så mange indekser, så er det ikke så ille når dere skriver det ut. Det blir bare at det blir vanvittig mye. Målfunksjonen blir 60 ledd, for eksempel. Så det blir ikke så mye mer vanskelig logisk sett. Det er bare at vi får flere restriksjoner, i dette tilfellet en ny restriksjon for hvert nytt vareslag da. Men kikk på dette her eksempelet der nå, og så skal vi bygge videre på det i neste uke. Så vi får tid til å bli litt kjent med det her.